Har ved vannet her, midt mellom Notodden og Kongsverk, stopper jeg ofte for å kunne nyte den fantastiske, flotte naturen. Ja, jeg på vei til hjem i Oslo fra Bø etter jobb i dag. Det fredag. Håper alle har hatt en fantastisk fin fredag, som meg. Og ønsker jeg alle en riktig fin god helg. Jeg gleder meg til å komme meg hjem hos familien som venter på meg. Så blir det frivillig arbeid litt i kvelden i dag, som nattraven i mitt lokale miljø, der jeg bor i bydelen i Oslo. Så gleder jeg meg til å komme meg hjem og til det frivillige arbeidet. Jeg så stolt av både på frivillig arbeid og den ordentlige jobben, samtidig å kunne bidra fellesskapet som gir videre mulighet å kunne få et bedre velferd i fremtiden for våre neste generasjoner. Så håper det blir bedre og bedre. Ha en fin fredag videre. God helg.